Media er stort sett enige om at det er vanskelig å forholde seg til at de to sakkyndige teamene som har vurdert Breivik kommer til motsatte konklusjoner. Og noen trekker den slutning at kunnskapen om den menneskelige psyken er mangelfull. Den konklusjonen er selvfølgelig korrekt, men det visste vi jo før Breivik-saken. Det er bare matematikken som fremstår som noe som ligner en eksakt vitenskap, og selv den bygger på et sett av aksiomer. En mulig forklaring på at de to grupperingene kommer til motsatte konklusjoner, behøver ikke nødvendigvis å ha noe å gjøre med betydelige metodiske forskjeller, hva vet jeg, har ikke lest rapportene, men kan rett og slett ha noe med holdninger til og vurdering av de basale drivkreftene i menneskenaturen. For å si det enkelt og overforenklet, det første teamet har som grunnholdning at mennesket i overveiende grad er godt, mens det andre teamet tar utgangspunkt i en noe mer pessimistisk innstilling til den menneskelige natur. Historisk sett har nok det sistnevnte synspunktet mer for seg enn det førstnevnte. Hvorom allting er. Mennesket er i stand til å gjøre gode og onde gjerninger, og det er absolutt ikke slik at den som gjør onde gjerninger er gal, og den som gjør gode gjerninger er normal. Undergitte forutsetninger som kan være svært så mangfoldige, er de fleste av oss i stand til å finne på mye djevelskap uten at vi nødvendigvis behøver å knytte en psykiatrisk diagnose til en slik adferd. Jeg er tilhenger av å gi folk som Breivik en politisk diagnose, slik jeg har omtalt i andre videoer. Breivik er politisk høyreekstrem, han er en fanatiker med et totalitært og sterkt autoritært sinnelag.